Vi spiller bordtennis med Per. Nummer 2. Tror jeg. Hei, hei! Hei, hei! Og da tror jeg vi begynner, Per. Kan du ikke si noe om deg selv, Per? Ok, det var nok stikk. Hei. Dyrke deg. Filmer. Jeg skal smashe. Film. Film. Impro. Nei! Altså. Ja, jeg skal bare gå bak. Hiv, så smashing. Så er vi klar igjen. Og hvis dere ikke har sett forrige periode, så må dere se den før dere ser den her. Hvis ikke er det fy. Oi, skal vi. Det er min. Jeg kan. Jeg sa den da. Ja, impro. Omsorg. Om jeg må gjenta omsorg. Du trenger ikke gjenta. Greit. Ja, halleluja! Ja, halleluja. Ok, da er vi klar igjen. Fy, det er ikke lov. Hæ? Det er ikke lov. Omsorg. Det suger! Skal jeg gjøre det? Ja, heng meg. Heng meg! Jeg eier deg. Ok, det siste poenget vinner nå. Ok. Let's do it. Nei! Oi. Det var ikke forbanna jeg to. Det er bordtennis, kom igjen. Men bare se første part, om jeg kan kalle det det. Da vinner jeg. Følg med der. Hvis du liker meg det best, så følg med der. Hvis ikke, så må du se den andre likevel. Ha det!